Hallo, hallo, det er Nordixio, og velkommen til episode 6 av Grounded. Jeg er tilbake inne i hekken, jeg har med meg fakkel denne gang, og jeg har oppdaget noe nytt, for jeg klarte å sette meg fast i spindelvev, og når du knuser deg her, så får du faktisk... Nei, jeg fikk ikke denne gang, men jeg fikk sånn spiderweb-ting-tang. Jeg husker ikke hva det heter, spider... Skal vi se. Den, webfiber, det var det jeg sa det. Så du vet at vi kan fikse det på den måten nå. Ok, der er noe sånn. Wow, hadde jeg han bak meg? Oh my god, han spredte jo rundt. Gå vekk, gå vekk. Har ikke tid til deg. Ok, ok. Ah, der er flere av dem. Ah, ok, jeg har havnet i trøbbel allerede. Det er bra start. Veldig bra start. Og jeg skal liksom slåss mot en svær spider. Dette her kommer aldri til å gå bra. Dette kommer aldri til å gå bra. Åh, oh god. Ok, jeg er veldig sulten, så jeg har ekstremt lite stamina. Men jeg tenkte jeg skulle vente med å spise til dere kom, skulle jeg til si. Til dere så på. Eat or die. Ok, da velger jeg å spise egg, faktisk. Det er mitt valg. Men jeg ville vente på grunn av vi har fått sånne meals, vet du. Så vi prøver meatloaf, for da får vi... Nei, omelant blir det. For da får vi well-fed, meal og thorns. Og jeg tenker, det høres jo bra ut. Jeg vet ikke hva thorns er, men... kanskje det betyr at vi har en buff nå, altså hvis noen er borte i oss og tar de skade. Det kan være at det er noe sånn. Ok, jeg tror vi fyrer opp noe lys her nå, for nå begynte det å bli litt sånn skummelt mørkt her. Altså, det er jo helt krise hvis jeg ikke er klar å ta denne edderkoppen, for saken er at hver gang jeg døde, så må jeg springe og klatre en mil, liksom. Hvor var det jeg gikk her nå igjen? Hva var her i rota siste ordet? Hvor går jeg? Var det ned her? Nei. Å nei! Hvor var det? Var det her? Hvor var det jeg skulle gå? Å nei, jeg... Stemmer det? Jeg rota her siste ord? Gjorde jeg ikke det? Hvor er det jeg skal gå? Du må jo bli her. Og så opp her. Ja, opp her var det. Stemmer det? Stemmer det her vi skal? Ja da, der oppe zipline. Ok, here we go! Baggen min. Nice. Ok. Jeg har ikke det beste av våpenet, vet du. Jeg har jo spyd deg, og det... Om du sitter fast. Han sitter fast! Ok, han sitter ikke fast lenger. Ok. Vi må bruke... Han er immun mot sånn... stabbing. Han er ikke immun, men han tåler veldig mye stabbing. Hva heter det? Det er ikke en weakness, det er det jeg prøver å si. Det der bordet her så ut til... Det funker ikke. Ok, please ikke ta livet av meg nå igjen. Hvor er du? Han ler deg å blokkere. Ok, du er en tredjedel ferdig, mann. En tredjedel ferdig. Ok. Ok, han kommer med sånne tri-attack av og til, og det plager meg veldig. Bandasje. Ok. Hvor er du? Ok. Jeg er over halvveis. Let's go. Ok. Nei! Hva? Jeg er poisoned. Bandasje. Ikke døde nå. Men så close. Ok, spring gjennom her. Ok, jeg vet ikke hvor lurt det var å dra han med meg inn i en korridor. Kan jeg lage mer bandasjer, please? Please, jeg kan lage mer bandasjer. Nei, jeg mangler plant fibers. Dette er jo krise. Ok, han er nesten død. Jeg må bare vente til jeg får bygd opp litt liv. Oh my god. Dette er så intenst. Trenger jeg lys? Jeg trenger ikke lys. Jeg har ikke lyst til å bruke opp fakkelen. Jeg må vare lenge den. De er billige å lage. Skal jeg gå til angrep nå? Skal jeg være smart og tålmodig? Vi er smart og tålmodige, for det ser ut som han bare står der og venter. Så da står jeg og venter. Det er kjedelig å vente. Jeg tror han synes det var kjedelig å vente, for han snorker. Han sovner! det spillet her. Han våkner.
alt livet sitt tilbake. Oh my god, er det mulig? Er det mulig? Oh my god, ok. Men hvis han bare sover der, så kan jeg bare gå videre, jeg. Og bli der, du. Det er jo helt perfekt, det. For det var jo her oppe han var. Big brain. Ok. Ressurser, sjokolade. Nice. Jeg skulle hatt noe vann, jeg. Det hadde vært veldig greit, faktisk. Hva er dette her da? Workbench. Så her kan vi crafte. Ok. Jeg vet ikke om det er noe jeg trenger å crafte akkurat nå. Bandasjer. Nice. Ok. 58. Hvorfor står det 58? A piece of torn up paper with a number on it. This one says 58. Okay. Jeg trenger det kanskje til det passordet, ja. Stemmer det. Ja, det var her jeg kom fra. Ok. Så da har vi ikke noe annet valg enn å gå her. Nei, ikke si dere flere. Ok, det. Det var en robot. Ok. Come on. Au. Come on. Slå. Han har en sånn stunting. Da kommer jeg inn til. Jeg liker at de heter Tasty. Tasty. Ok. Nei. Døde jeg til den? Av alle ting. Skal jeg prøve den der Field Station-greien igjen da? Se hvor jeg spåner. Hvorfor spåner jeg? Ok, jeg tror... Hvorfor spåner jeg her? Jo, langt vekk. Jeg må stikke. Poison! Døp. Jeg vet ikke om jeg springer rett vei en gang. Hvor er jeg på vei hen? Jeg springer i ring. Spiderweb game. Der! Backpacks! Jeg må denne veien. Men hvorfor har jeg en backpack der? Jo, for jeg døde her. Jeg er i forrige episode. Ja, stemmer det. Jeg må ha med den backpacken. Kan være det er noe opp igjen. Hvor er alle dager veien inn? Der. Det var ingenting i den, faktisk. Hvor var neste etter? Run for it! Så springer jeg rett inn i larva! Hjelp meg! Hva jeg har gjort nå, da? Jeg klarer ikke å springe. Ok, nå kan jeg springe. Oh my god! Jeg føler jeg har inn hele høyet til meg. Jeg våger ikke å stoppe her for å sjekke bak. Å ja da, han hitter meg ennå. Dette er ikke bra. Oh my god, ok, jeg har klart å riste den av meg. Hjelpe meg. Kråka. I svær kråka. Ok, jeg håper ikke den der kommer til å ødelegge for meg i fremtiden, for det er ikke bra. Ok, hvor er backpacken min? Den er der oppe, så jeg er nødt til å klatre opp hele den løypa igjen. Eller vent litt. Skal jeg nå sjekke om den døra på siden her er åpen etter jeg dro i den der spaken? Eller hva det var jeg gjorde? Det var et eller annet sånt jeg gjorde. Var ikke denne veien der? Hvorfor da mangler en stein hen? Oh my god, den kråker der oppe. Ikke gjør meg noe, du. Her var det. Er det åpent her nå, muligens? Ja, det er der! Kanskje dette er en raskere vei inn? Oh my god. Jeg tror dette er en raskere vei inn. Nå er jeg inn i hekken i hvert fall. Men det hjelper ikke meg det, for backpacken min er der oppe. Men det, du må gå an å komme seg opp på en eller annen måte. Ok. Ok. Forsiktig her. Ok, da må være en vei opp her. For jeg ser det går an å gå opp og her på en eller annen måte. Jeg kommer opp.
Jeg tror ikke det er meningen jeg skal kunne gå her som jeg går nå, faktisk. Men jeg skal opp denne veien, for nå har jeg bestemt meg for det. Der ja, nice. Ja, jo, det skulle vi skulle angå. Men jeg tror muligens det var i annen løype også. Men jeg gikk for den veien. Jeg synes det var lettest. Men ja, nå er vi på vei opp igjen. Ok, så vi har funnet en raskere vei inn. For hver gang jeg roter det til å døde. Der er det en ny gulltånd. Å nei. Å nei. Ikke angrip meg, gutt, på her. Au. Ikke døde til en sånn nå. Ok, good. Hvor er backpacken min? Backpack? Hvor er backpacken min? Der er backpacken. Ok. Så, vent litt. Er det to veier å gå her? Denne her er låst. Da spinner vi bak. Ok, så jeg er nødt til å finne en vei der til på en eller annen måte. Åh, du skremte meg. Kom igjen. Ok, det er ikke så komplisert det her da. Ser jeg nå. Men jeg er jo snart død, jo. Du må jo få i deg liv, din mann. Hva er det du holder på med, din mann? Oh my god. Hvorfor kan jeg ikke bruke bandasje? Sånn. Ok. Åh, ikke døde til han nå. Ikke døde til han av alle. Nå spyrte i pannen, faktisk. Ok. Super heavy attack. Got him! Ok, vet ikke, jeg tror det er problemet, folkens. Det er det at akkurat nå så har jeg ikke armor. Og så er det jo det at jeg har så dårlige våpen. Det er jo litt av problemet her. Å nei. Kom an. Oi da. Ok. Ok, respawn. Jeg begynner hjemme, og så tror jeg vi tar og sover, for nå begynner jeg å bli litt lei. Jeg kan ikke sove nå, nei. Flott. For nå begynner jeg å bli litt lei at det skal være mørkt. Og faktisk jeg er litt lei hele hagen, faktisk, akkurat nå. Ok, jeg var på vei tilbake til backpacken min nå, og så gikk det opp for meg. Hvis jeg tar og dreper en sånn... Nei, for jeg har ikke med meg den der tingen. Nei, jeg har ikke med meg, jeg glemmer det. Ok, jeg har akkurat hatt meg et måltid, og nå har jeg en buff som heter, hva var det for noe? Hvor kan jeg se den? Der. Attacking uses less stamina. Den var i 12 minutter. Jeg spiste litt tidlig, men jeg er bare nødt til å spise den nå for, jeg begynte å bli veldig, veldig sulten. Men ja, jeg er på vei tilbake, skal plukke opp baggen, som jeg enda ikke har fått tak i. Og det som er problemet nå er at armene mine er ødelagt og sånn, så planen min nå. Få tak i den baggen, kom meg ut fort som bare det, og så tar vi og finne ut hvordan vi reparerer tools, oppgraderer tools og sånne ting som det. For det er tydelig at våpen og sånn som jeg bruker er ikke bra nok. Jeg er onødt til å finne ut hvor jeg finner thistle needles. For det er tydelig at thistle needles kan jeg bruke til å lage klubba. Oh my god, han kom til å se meg, såg han meg? Han så meg ikke, ok. Vent litt, marble. Skal vi bare ta den når vi først er her? Jeg har funnet litt marble, men vi tar med oss litt ekstra. Jeg har masse ting jeg må researche away nå, vet du. Ok, gikk jeg opp rett vei her? Jeg lurer faktisk på om jeg gjorde det. Jeg lurer på om dette er veien du skal gå. Og som du ser så fikk jeg jo sove endelig, så det er derfor det er lys nå, endelig. Ok. Det var det. Begynte å lure om det var forsvunnet nå. Ok, her har vi en backpack. Med to webfibers. Men det er den backpacken der jeg trenger. Han er bare 20 centimeter vekk. Se da, de slåss. Ok. De slåss ikke lenger. Nei, ikke så jeg skal få to på meg her nå. Jeg har ikke armor! Ok, vet du hva? Vi springer bare forbi. Hvor er backpacken min? Der er backpacken min. Sprunger forbi han. Jeg har backpacken min. Ok, jeg kommer ikke ut her. Det var en zipline der. Hvor leder den hen da?
Åh, det er raw science der nede. Skal jeg våge å utforske mer her, eller burde jeg bare komme med GM igjen og gjøre det? Åh, analyzer. Åh, vent litt, det var jo en kassett der. Jeg vil bare lutte på den imens. Slowly, my torments come together into one ingenious solution. After trying countless materials, I finally found something to fix my zipline problem. While the bonding formulas were complex, to say the least, I've successfully fused the web ropes with raw science. Once again, it proves to be the key. The new ropes are miraculously soft, but have the tensile strength of forged steel. I've dubbed my new creation Zippy Fiber. Zippy Fiber, okay. Just think of the practical applications. Oh, nei, det er masse etterkopper der. Nei. Vi skal hjem igjen. Only something without gums would suggest that. Jeg skal hjem igjen, og så bare komme tilbake her til senere. Rett og slett. Vi springer bare forbi her. Åh, det kan gå videre innover der, og ok. Åh, det så ikke ut som det var så veldig mye. Åh, det er en zipline nå der. Hvor leder den da? Ned der. Ok, nei, jeg er bare nødt til å få kontroll på dette våpengreiene. Nå har jeg døde her oppe 3 ganger, tror jeg. Det er ikke helt bra. Nå bare kommer oss hjem, og så finner vi ut av dette med å oppgradere våpen, for det tror jeg kan være litt viktig og litt lurt. Der ligger det batteri og noe greier. Der er noe der borte. Oh my god, det er så mye å utforske i denne verden her. I love it. Og så har vi en lederkopp der, selvfølgelig. Er det naboen min som har fulgt etter meg, eller? Ok, vent litt. Hvorfor er det en sånn ting der? Ah, det var her jeg var det. Ok. Det går fint. Ikke se meg. Jeg skal bare gjennom her, jeg. Ok. Nå føler jeg meg litt tryggere. Ok. Uff. Ok. Jeg er endelig kommet hjem. Oh my god, for en tur. Ok. Så, vi må finne ut av dette her og reparere ting og tang. Først og fremst, jeg har lyst til å lage lava blade. Craft. Oh my god, vi har fått en blade. Jeg vil ha den på nummer 6. Se her. Oh my god. Oh, han er så kjapp. Nå vet du. Nå skal de få. Ok. Så, vi må finne ut hvordan vi reparerer ting. Har vi noe som heter et eller annet repair station eller noe sånt? Skal vi se, bare rette meg litt opp i stolen her. Smithing station. Kan det være smithing station? Da trenger vi brittle plating. Hvordan i alle fall kan vi få med brittle plating da? Jeg har ikke peiling. Er det noe annet vi kan bruke? Nei. Ikke det? Ok, jeg vet hva vi skal gjøre. Vi skal springe bort til laben, og så skal vi analysere litt. For jeg har i sekken her nå marble og litt sånne ting som det er. Altså nye typer ressurser. Så jeg tar og scanner deg før jeg begynner på noen byggeprosjekter her nå. For det kan være at det er noe annet vi vil bruke ressursene på, ikke sant? Ikke nå, nå begynner jeg å få moves her, altså. Det er noe sprettig over blader, og jeg begynte å komme litt inn i det, som du ser. Ok, jeg trodde det var en edderkopp. Skal vi se her. Nei, what? Jeg kan ikke scanne deg. Ok, interesting. Men hva skal jeg gjøre da? Altså, repair tool. A small tool useful for repairing damaged structures. Totally useless as a weapon, though. Ok, så det er for å reparere structures. Men hvordan reparerer jeg våpen? Det forstår ikke jeg helt. Bristol material used to upgrade weapons. Upgrade armors? Nei, ikke upgrade. Smithing station. Vet du hva vi trenger smithing station med? Jeg har en følelse for at det er der vi reparerer ting. Mest sannsynlig, skal vi se. Craft whetstones or plating? Ok. Det er faktisk en questo det nå. Så jeg tror det gir mening. Men hva var det jeg trengte for å lage den der smithing station da? Hvor er den da? Helt nederst. Brittle whetstone og brittle plating. Hva er det for noe da? Pebblet? Wait, what? Kan jeg lage sånn brittle... Vi lager den i workbench. Nå begynner jeg å forstå, Mr. Game.
Ok, skal vi se. Brittle plating. Craft. Ok, da har vi craft en sånn. Use the smithing station to upgrade a weapon or armor piece. Ja, men da må vi jo først lage smithing station. Spinning wheel. Hvor ble han av nå da? Oh my god. Hvor du hen? Der, smithing station. Vi setter den... Vi setter den innimellom her. Ok, nei, vi setter den der. Pff, det ble så trångt. Så vi hiver den på, vi hiver sap på, og så trenger vi crude ropes. Er det noen måte jeg kan hurtig lage det nå, mens jeg står og ser på her? Ser ikke sånn ut. Ok, men da må vi lage ropes. Fire stykker, ikke? To, tre og fire, sånn. Nå får jeg knapp. Og så trenger vi brittle whetstone nå, ja. Ok, så da lager vi en sånn, og jeg må gjøre det her borte. Whetstone, craft, og så gjør vi sånn. Se her, vet du, om han står feil vei. Ja, han burde stått en annen vei denne her, vi snur han. Men han skal stå den veien, tror jeg. Det var bedre, ok. Så, hva kan vi gjøre her? Select. Brittle plating. Og så upgrade, så jeg må lage mer brittle plating da. Skal vi se om vi prøver det? Oh my god, nå blir det mye frem og tilbake her tydeligvis. Vi lager en sånn. Jeg vil bare se om dette reparerer, eller hva det gjør. Sånn, og upgrade. Defense pluss 10%. Oh, interesting. Ja, nå fikk han det fiksa. Ok, så vi må lage to sånne til. What? Hvorfor kan jeg ikke lage en? For jeg må bort her. Stemme. En, to, sånn. Og så kom inn her. Sånn. Oh my god. Oh, level 1 stylish. Nå vet du, nå begynner vi å få litt mer defense her. Dette liker vi. Dette liker vi. Ok, hva hvis jeg vil oppgradere spydet mitt da, for eksempel? Da trenger vi to whetstone, ok? Hva er det jeg lager dette her ifra? Quartzite. Ok, så det er noe vi må finne mer av. Etter hvert. Jeg vet hva vi skal gjøre, jeg. Jeg vet hva vi skal gjøre, jeg, folkens. Først og fremst skal vi oppgradere denne her. Sånn. Nå har vi mer damage på spydet vårt også. Men det vi skal oppgradere er hammeren. For hammeren kan vi bruke da tier 2, tror jeg. Mest sannsynlig. Og det er sikkert det vi trenger for å få sånn quartzite-greier. Skal vi se. Sånn. Og sånn. Eller er det bare damage jeg holder på med nå? Det er muligens bare damage jeg holder på med, egentlig. Skal vi se. Hvorfor har den forsvunnet ifra hotbaren min? Hallo? Sånn. Hvorfor har den et annet symbol nå, da? Interesting. Og hvorfor står det nummer 6 på denne her kniven som jeg holder i hånden nå? Åja. For han er på slott nummer 6, din vims. Ok. Men har jeg nå tier 2 hammer? Kan jeg finne ut det på en eller annen måte? Om det kan sove, for nå var det litt sånn... Nei. Det jeg liker litt med spillet er at det virker som du kan dette litt ut av døgnrytmen, faktisk. For jeg er for våken til at jeg kan sove nå. Men jeg mener på at det ligger et tonn her en eller annen plass. Og den tror jeg var tier 2, vet du hva? Jeg kommer til å trenge litt mat og sånn også. Ei. Vet du hva? Det spydet der skal vi faktisk kaste fra oss, for det gikk plutselig opp for meg at nå har vi med tier 2. Vi trenger det spydet likevel, for det er det som er tier 2 spydet mitt, tror jeg. Eller er det det? Ok, nå er det noe bugger her. Der er det! What? Hva skjedde der, liksom? Det var et eller annet... Ok, det er sikkert bare jeg som roter med noe. Men kan jeg komme med grunnen her og så få hogget litt på denne her? Nei, det er ikke et tonn. Jo, Milk Molar. Nei, denne er tier 2. Så det er ikke sånn jeg får høyere tier, altså. Ok. Interesting. Men det er en ting jeg ser, og det er at jeg trenger vann, og jeg trenger vann ganske desperato, faktisk. For jeg er veldig, veldig, veldig tørst, jeg ser vann. Ok, good. Hva er det? Peblet. Jeg liker ikke å gå inn her midt på notta, men det er nå bare så det er. Men jeg synes fortsatt det var en litt sånn rar måte å reparere ting på da, egentlig. For betyr det at jeg må oppgradere bare for å reparere, liksom?
For det er jo litt sånn snodig måte å gjøre det på, spør du meg. Får jeg tak i det nå? Ja da, nice. Ok, okay, så jeg så litt på dette her med å lage buer og sånn. Der så det thistle needle. A pointy barb from a thistle plant. Men hvor er det hen da? Altså, hvordan kan det ha seg at jeg aldri har funnet thistle plants? Burde vi gå i en del av hagen vi ikke har vært i, kanskje, og så si at nei, vi har jo nesten vært overalt nå da. Nei, det har vi ikke. Oh my god, det er mye å utforske nå. Ok, men hvorfor finner ikke jeg sånn thistle plants? Det er jo litt snodig da. Men hva hvis vi stikker tilbake til hvor var det hen da? Var det her? Nei, Mysterious Machine. Hvis vi stikker til Field Station. Hvis ikke til Field Station. Det er 400 centimeter der min. Og så tar vi oss og skanner et ressurser, for det kan jo være at vi kan skanne et thistle needles. Og det var ikke et fuglehus det deres jeg var oppe i tidligere, eller sånn fuglereier-ting-tang. Det er jo faktisk en lampe, er det? Det er sånn haga-lampe. Oh my god, alt er så svært. Ok. Nå er det mygg der oppe. Jeg tror ikke jeg har forklart å drepe noen mygg enda. Kanskje vi får noe fra deg også? Muligens. Ja, der var fakkelen min død, den. Da har vi ikke mer fakkel. Oi, der datter ned litt vann, faktisk. Nei, det er ikke vann. Det er brus. Det er dett ut av sugerøret. Så kult. Ok, 130 centimeter igjen. Almost there. Jeg tenker liksom sånn thistle needle. Det kan jo ikke være så vanskelig å finne, vel? Med tanke på at man kunne lage klubber ganske tidlig i spillet. Så det må jo være at det er bare jeg som har gått glipp av det. At jeg har bare gått rett forbi det eller noe sånt, mest sannsynlig. Skal vi se, hvis vi trykker oss inn på her nå, skal vi se. Thistle needle. Jeg kan ikke, jeg har ikke oppdaget det nå. Jeg har rett og slett ikke oppdaget det nå. Så hvordan skal jeg gjøre dette her da? Hvor i verden kan det være med å finne thistle needles? Om det er disse huset, jeg tror det er disse huset, mest sannsynlig. Så hvor i en hage ville du hatt stikkeplanter, egentlig? For dette her er jo en sti som går ifra huset, mest sannsynlig. Hva er det for noe da? Eller er det det som er huset? Kanskje det der er bare en balkong? Eller et eller annet sånt? At det er det som er huset? Jeg er litt usikker nå. Men jeg tenker stikkebusker og sånn må jo være noe vi finner en plass hvor det ikke er... Altså, hvor de som bor her ikke har så mye orden, for å si sånn. Og her ser det ut som det er litt sånn kaotisk. Men jeg har liksom ikke lyst til å gå der til enda, for jeg føler det er liksom alt for langt vekk til å bare finne en plante. Åh, der ligger jo sjokolade her. Hvor lenge har det ligget her? Nei! Ok. Så ligger det i mappa her og greier. Hei, alle dager, det er mye jeg ikke har fått med meg her i starten da. Ok, men vet dere hva, folkens? Jeg tror jeg tar oss og gir meg her. Hva alle dager er det for noe? Hva er det som lyser der? Hva er det for noe? What is this? Det var så dunkelt. Om det bare er gatelys eller noe sånt. Åja, det er et eller annet over veien, tror jeg. Ok, men vi avslutter der, folkens. Tusen hjertelig takk for at du trykker like og at du abonnerer. Setter utrolig stor pris på det. Og så ses vi i neste episode, som da blir episode 7. Jeg står hos meg med å spille. Jo mer likes, jo mer sjanse for at det kommer en episode til. Så tusen, tusen hjertelig takk. Kan jeg sove? Ja. Så vi ses, folkens. Tusen!